Vet du hva du skal bli? Ikke jeg heller. Og det er kanskje et litt sånn merkelig spørsmål å stille når du er voksen, fordi det er jo et sånt spørsmål vi gjerne stiller til barn og ungdom. Litt mer sånn, hva skal du bli når du blir stor, type spørsmålet. Samtidig så er det jo også et spørsmål som egentlig aldri helt forsvinner. Vi bærer på det langt inn i voksenlivet. For du trenger ikke å være 15 år eller 19 år for å kjenne på det spørsmålet der. Jeg møter fortsatt mange som lurer på det grunnleggende spørsmålet her. Enten de er i 30-åra, 40, 50, 60-åra. Jeg tror egentlig ikke det handler om hva vi skal bli. Det er egentlig litt sånn annet spørsmål som er mye viktigere, og det er det denne episoden her av Jobb med mening skal handle om. For i går satt jeg ute med en kopp kaffe i solskinnet på småbruket, og jeg tenkte noen litt sånne lange tanker. Rett og slett fordi jeg har bursdag i disse tider, og jeg er jo da i de fryktede midtlivsårene, der hvor mange egentlig kjenner på at de får en litt sånn midtlivskrise, rett og slett. Jeg tror ikke jeg er helt der ennå, og jeg har i hvert fall ikke kjøpt meg en sånn rød cabriolet ennå, i hvert fall. Men i det minste så tenkte jeg litt på hvor er det jeg er nå. Så jeg tenkte litt sånn i 3 tider, altså sånn cirka i nåtid, hvor er jeg nå? Og litt i fortid, hvor er det jeg har vært? Jobber jeg har hatt, arbeidsforhold som jeg har hatt? Og hvor er det jeg står nå med meningsfulljobb.no, med podcasten og de andre jobbene som jeg har? Og så tenkte jeg også litt sånn inn i fremtida. Ok, men hvor er jeg om 5 år eller om 10 år? Det her var litt sånn spørsmål som meldte seg, og så tenkte jeg, ok, men du, det her er hva skal du bli spørsmålet? Det er noe som bare henger litt med oss i litt sånne ulike former gjennom livet, rett og slett. Og jeg jobber jo også med ungdommer som er i starten av arbeidslivet, som jeg er leder for, som er en av deltidsjobbene jeg har ved siden av det å drive meningsfulljobb.no. Og for dem så er jo det her et veldig aktuelt spørsmål. Det her er, hva skal jeg bli? Men så er det da, at jeg stiller jo fortsatt det spørsmålet til meg selv i en eller annen form, og mange andre der ute som jeg møter også kommer jo inn på det her. For det er litt sånn at når vi er unge, særlig da, så er det lett å tenke at vi skal komme fram til et sted, nesten litt sånn at det er en sånn endestasjon der ute, der vi ender opp med den ene jobben, eller den ene rollen og titelen som på en måte er litt sånn, om ikke perfekt, så er det litt sånn der alt har gått bra. Litt sånn på slutten av filmen. Men så er det sånn at livet fungerer ikke helt på den måten, og i hvert fall ikke arbeidslivet. Det er ikke så mye en sånn endestasjon som vi kommer frem til. Jeg tror kanskje ikke det er sånn at vi noen gang kommer helt fram i livet. Og det handler også litt om at vi også endrer oss hele tiden, gjennom livet, gjennom livsløpene. Bare tenk tilbake til hva var det som var viktig for deg for 10 år siden. Det er kanskje ikke like viktig for deg lenger. Det kan hende at det er andre ting som er viktigere i dag, og det er kanskje ikke så rart, fordi det er jo en veldig stor forskjell på å være 15 år, og på å være 25 år, og 45 og 55. Så du, det er mer enn at vi har en sånn endestasjon, at vi blir noe, så er det mer det at vi har noen stasjoner langs ruta, langs veien, ting som er riktige der og da for oss, men som ikke er riktige forever. Ikke nødvendigvis for alltid. Og jeg har også perioder hvor jeg lurer på om jeg er på den riktige veien. Litt sånn ref-typ, hva skal jeg nå egentlig bli for noe? Men ikke minst så har jeg hatt det, selv om jeg også har det. Litt sånn der, har jeg egentlig valgt riktig? Burde jeg egentlig gjort noe annet, kanskje? Og vil jeg klare å få til det jeg ser for meg, og det jeg ønsker? Og så er det litt sånn, når jeg ser tilbake, så
altså når jeg ser tilbake på det arbeidslivet som jeg har vært i nå i ganske mange år, så ser jeg på det ikke som en sånn veldig sånn sammenhengende historie hvor jeg nå bare har endt opp med noe, hvor jeg endelig har blitt noe. Men jeg har jo vært noe hele veien. Og det er jo det samme med deg. Og jeg tenker mer sånn at det har vært arbeidslivet i perioder, altså litt mer sånn prosjekter underveis, som bare har blitt til, og så har det endt opp der jeg er nå, mer enn at det er en sånn endestasjon. Fordi noen perioder så ble jeg lenger et sted. Andre ganger så gikk det mye raskere videre til et annet sted. Poenget er at du blir ikke noe sånn helt ferdig. Du er allerede mer enn nok, og du fortsetter å utvikle deg hele tiden. Så det spørsmålet, hva skal du bli? Det er litt feil. Ikke bare i voksen alder, men også for barn og for ungdom. Ja, det er fint å ha drømmer, og ja, det er fint å se litt inn i fremtiden. Men det er aldri sånn at vi bare blir noe. For det høres ut som vi skal bli én ting, at vi skal finne den ene tittelen og den ene rollen og den ene identiteten, og så skal vi bare holde oss der. Men som sagt så fungerer ikke livet sånn. Og i hvert fall ikke nå lenger fungerer ikke arbeidslivet sånn, selv om det kanskje var litt sånn for ikke lenger enn 50 år siden. Men, som sagt, vi endrer oss, og livsfaser de endrer seg, og det som var viktig for deg for 10 år siden, det er ikke nødvendigvis like viktig i dag. Og kanskje noe er det samme, og kanskje finnes det en rød tråd der, men mye endrer seg også. Så hva er det som har endret seg for deg? Jeg tror også det at spørsmålet er kanskje ikke hva skal jeg bli, men hvor er jeg på vei? Hvis jeg fortsetter sånn som nå, det er et mye viktigere spørsmål. Og her er et viktig poeng. Det er mye viktigere hvor du er på vei enn hvor du er akkurat nå. Fordi du kan være i en situasjon som på ingen måte er perfekt eller der du vil, men hvis du kjenner i det minste at du er på vei, at det skjer noe, at det er bevegelse i livet ditt, så er det en helt annen følelse enn å kjenne på at du står fast. Og motsatt, så kan du ha en veldig trygg jobb, og du kan ha en fin inntekt, og alt ser supert ut utenfra, men likevel kjenne på at du ikke er helt på vei noe sted, at det står litt stille. Litt sånn at du lever den samme dagen om og om igjen. Og det er et veldig fint sitat som jeg har bært med meg lenge. Ikke lev den samme dagen igjen, og kall det et liv. For vi trenger å kjenne på utvikling, vi trenger å kjenne på vekst for å kjenne på mening. For at vi skal ha et meningsfullt arbeidsliv. Og det er jo litt sånn at for mange så er sommeren et litt naturlig stoppunkt for mange. Det nærmer seg jo sommerferien, og sommeren den deler året litt i to. Og for noen så skal de starte i en ny jobb etter ferien, mens andre så er det kanskje litt mer sånn det spørsmålet, skal jeg bli der jeg er, eller er det på tide å gå videre til noe nytt? Skal jeg prøve noe nytt? Så uansett, om du blir værende der du er nå, eller du vil videre, her er et lite spørsmål til deg. Hvis du nå skulle, på en skala fra 1 til 10, hvor riktig føles retningen du er på vei i nå? Er det en 8-er? Er det en 5-er? Er det en 2-er? Kjenner du at det er bevegelse, at du er på vei et sted, eller føler du litt mer at det er litt stillstand, at du vet ikke helt hvor du er på vei? Og her kommer det viktige oppfølgerspørsmålet. Hvis du fortsetter sånn som du gjør nå, hvor er du da på vei? Så hvis du lurer på hva du skal bli, og du ikke helt klarer å finne ut av det, kanskje du ikke helt trenger å vite det helt ennå. Fordi du er allerede nok, og du er allerede god nok, og du kan få til det du vil. Uansett hvor langt unna du føler på at du er unna det du ønsker nå, så er det ingenting som stopper deg fra å begynne å gå i den retningen som du ønsker å gå i.
Så hvor er du på vei, og stemmer den retningen med det du egentlig vil? Hvis du kjenner på at du vil ha litt grann mer inspirasjon rundt det her, så kan du gå inn på meningsfulljobb.no. Der har jeg en gratis ressurs, 5 steg til en meningsfull jobb. Gå gjerne dit på meningsfulljobb.no, og så er det noe sånt noe som gratis e-bøker, og du finner det uansett inne på nettsida under gratis e-bøker. Og hvis du kjenner på at du ønsker å komme deg videre fra der du er nå, gå også på meningsfulljobb.no og kontakt meg for en samtale. Del denne episoden her med noen du tenker trenger å høre det, så ses vi i neste episode.